Hei sann, Bjørn her. Jeg har tenkt å lage en radiostyrt gressklipper. Og det har vært så heldig å ha fått noen knakende fine motor fra Teknisk Fagskole. Og det er på 100 watt og 12 volt, 24 volt, men jeg skal kjøre dem på 12 volt. Så 50 watt per motor cirka, så jeg har to av de. Og de skal da festes på denne kløpperen her, altså jeg har tatt av hjula fra før av. Men jeg tenkte jeg skulle bruke de hjula om igjen, skal vi se. Men for å få de til å passe på den aksjengen der, så må jeg finne på noe lurt. Så da har jeg heldigvis fått noen sånne fine aluminiumsbiter. Sånn som det. Jeg har da boret et høl inn her, som da passer ca. 10 mm. Og så har vi skjært et spor der. Og da har jeg brukt litt dremmel, og så har vi brukt et litt hjemmelaget skrapeverktøy for å få et spor inni her, så den skal passe på den. Den henger ute på den tappen der, skal vi se, der, slik at den ikke sklir. Da er jeg litt usikker på hvordan jeg skal få festet den i motoren, om jeg da skal bore et høl og skru denne fast, men først må jeg bore et høl inn fra den siden. Og så skal den da inn der, og oppå der sånn. Der, så skru den fast, så blir det ganske svært høl for å få festet den fast der. Tror du det blir bra? Ja, det blir ikke så bra. Jeg fant ut noe kjekt. Disse hjula hadde jo kulelager i seg, så jeg trodde det var noe fast her, men det er bare sklir jo. Rett igjennom. Så da får jeg vel heller lage noe høl inn her, og så et lite høl inn i den sylinderen der, og såkalt settskru, sånn at å sette fast. Så kanskje vi kan klare å få det til. Nå bør spørs om jeg har noen 5 mm skruer da. Ja, da har jeg fått bare et høl inn der, men skruen vil ikke gjennom. Så at jeg måtte jo bore litt skrått, og da vil jeg bruke et litt mindre bor enn det som skulle, for at det ikke blir så slerkete. Så da får vi bare være litt kreative da. Wow! Det ble godt. Har du gjennom. Da var denne på plass. Så bra ut å være her. Da tør jeg ikke å sette det lenger inn. Men jeg tror dette her blir dritbra. Veldig, veldig bra. Da er begge motorene fått på seg hjula. Det blir så bra. Og så neste da, så skal vi få festet dem her på siden. Så ja, jeg skal kikke litt på motoren her, så ser jeg at jeg må lage et slags
feste, slik at den kan stå slik som det. Så da blir det nok litt sveising, tenker jeg. Etter å ha fått motor fra teknisk fagskole, og etter å ha fått tilpasset litt her og der, så begynner gasskøperen å se sånn ut. Her er noe solide motorer. De er ikke sånn oversterke. De er egentlig 24 volt, 100 watt, men jeg kjører dem på 12 volts batteri, fordi at jeg har bare 12 volt regulatorer. Så for å få dette her, så sveiser jeg litt grann på sidene, laget motorfester der, og inni der, og siden disse motorene da var like, så måtte du da lage et motorfeste som peker den ene veien, og med et motorfeste som peker da den andre veien. Mer morsomt, jeg måtte fikse litt på de, måtte lage noen overganger, slik at den passet inn i disse hjula her. Så hadde noen slike aluminiumsbeter som egentlig bare boret opp og laget et spor til den du kan se haka der nede som går inn i, og da går den her som et uvei, tror jeg. Så da er det litt pynting som gjenstår. Måtte feste batteri, for jeg prøvde å kjøre den uten å feste det, og dette ristet jo som et uvei. Ja, skulle hatt noen svinghjul fremme, men tenker vi lar det være med det foreløpig. Da er Frida klart å kjøre gassklipper. Her på skjermen, ikke så godt å se her, litt i skyggen, så kan vi se at vi har et FPV-kamera som sitter der, så vi vet hvor vi kjører, så da kan vi sitte inne og kjøre gassklipper. Og så må vi se om vi klarer å få start på den og håpe at ikke kameraet detter av.